Det var kommet mange tusen mennesker til Kanthaugen fristilanlegg onsdag 16. februar. Alle var like spente som foreldrene til Stine Lise Hattestad, og like redde for Donna Weinbrecht. Regjerende olympisk mester, to ganger verdensmester, har vunnet alle verdenscuprenn i år, unntatt et eneste ett som Stine Lise Hattestad vant. Dette kan være mesteren. Ja, det blir spennende. Hun hadde problem på trening i dag. Får se hva hun klarer å få til nå. Frem mot første hoppet. Nei, litt forsiktig. Det er ikke Donna på sitt beste i hvert fall. Det er bra kjørt, men jeg har sett Donna kjøre bedre. Jeg sier det der, det tror jeg Stine slår. Nei, det må vi ikke si, men jeg har sett henne kjøre bedre. Vi krysser fingrene for Stine Lise Hattestad. Stine Lise Hattestad. Der i gang, ja. Bra åpning. Kjempebra, Stine. Ja! Ja, det er... Ja, Stine, kom igjen nå! Ja, hurtig og fint! Ja, kom igjen nå, full fart nå! Ja, Stine, kom igjen nå! Kom igjen nå, du har ikke det igjen! Kom igjen, kom igjen! Ja! Ja! Ja, Stine, ja! Og det holdt til en etterlengtet gullmedalje. Å, Stine, så deilig!